Og I det ferie er at tåsa om resterna av Johannes evangelium kapittel 8. Jeg har tåsa og I tvøymt om sørste personen om hendan her kapitelen. Og I det ferie som sagt at tåsa om resten av kapitelen fra vers 23 til vers 98 her som kapitelen endar. Og jeg kan lykke takke at tro etter det som har eller som stender I sin kapittel det jo om disse her kvinnerna som var tidsen I håret, som vi leser om I de 11 versen. Og det som så kommer etter det en lengt tale, og kanskje mest samtale, vi jødene, som I en stor mån gjør det anlopp av Jesus, og så hver som han talet til tørra og kom langere fram I møte krossen, og så ble motstøven, her I alloppene gjør det større, og her I og avbrøslene I møte honom. Og senest talet eller ta seg fram til vers 36, eller fra vers 12 til 36, og som sagt så skal jeg nå teka det seneste versene I det. Og I versen her så jeg at talan en øyelig større mån om Abraham, så vi får nevne han akkurat før. Og det kommer at tar, om så man sier, jødene og farsiene, tar var øyelig glede for jeg nevne etter, at tar var at Abraham. Så jeg kan lykke lese vers som jeg leser senest. Jeg tar med versen til vers 33. Her det sender at tar svære av honom, vid og at Abrahams. Og jeg har aldri vært trealer nekarsmans. Hvordan kan du ta seg at de skulle være fruer? Han taler om etter frelse som han kunne gjøre til høymon. Og bare lykke nevne det her, og jeg kan lese det sørste verset, som jeg enda vi senest, og det var vers 36, her det sender, «Ferd til soneren gjørst du kan fruer, være tid av sonnen fruer». Og som en langt har nevnt, så resten av heson her kapitlen I større mån rettelig nekv om aktarferier tar Abraham, tar nevne han nekraferier og Jesus. Så jeg skal lese noen vers nå. Jeg hadde for å lese hese her versene som etter I 2 mån, og jeg skal lese nå fra vers 23 til 24, så vi får en sammenheng til sendes hålles. Og til Jesus som sier, «Jeg vet at tid og at Abrahams, men tid litt mer etter løyvenon, tog tala moin finner ikke rom tja tikkun. Jeg taler til som jeg har sett tja feir moinon, så løys gjør øysen tid til som tid har hørt fra feir tikkara. Tar svære honom, feir okkara Abraham. Jesus sier Victor, vore tid bøtten Abrahams, gjør du tid versk Abrahams. Men nu litt tid mer etter løyvenon, manne og jeg har sagt tikkun sannløygan som jeg har hørt fra gode, slukt gjør det Abraham ikke. Tid gjør versk feierstikkara, tar søtte vi han, vi ikke føtter I håret, vi har ein feier, god. Jesus sier Victor, vær god feierstikkara, elska av tid med, tog gingen ut fra gode, og kommet fra honom, tog jeg heldur ikke kommet av meg sjølvun, når han hever sendt meg. Hvor skilja tid ikke tale mine, tog de tåle ikke at høyre årmøyt. Tid av øynon feir, djevelen, og tid for å gjøre til som feirtikkere lister. Han vær fra opphavet mandrapare, og stendur ikke ui sannløyganon, tog sannløyge ikke ui honom. Ta han talar, lign, talar han av synon ekna, til han lignare og feir lignarenar. Men mer tryggva det ikkje, til jeg sier til hon sannløygan, hver tykkara kan vise an ekra sinja mer, og sier sannløygan, hver tryggva tid mer ta ikkje. Tann og av gode høyrer årgods, tog høyra tid ikkje, tog tid og ikkje av gode. Jeg skal stekke her, og nevne sinter om hese versene, som en langt har nevnt, så gjør vi til at det stender at om så man sier, bredtjasser av heson, at det 8 Abraham, som ikke
som passade, som ikke var skøyft, som det skjøtte. Tog at Abraham var jo akterfeir, han var jo kattlaver av gode, halt akter til 1. Mosebok, kapittel 12, her leser vi om det, at God kattla i henta mannen som tar et Abraham, og be han fære av sted, og han skulle være gjørtur, at God skulle gjøre han til et størst folk som det stendur. Og det gikk så i oppfyllelse, og vi tar vi lesa i Moseboken om Abraham, så sutja vi til at han var en godsmaver. Han gjør det som God sier. Han får hese her løyene av sted, utan å vite hver han kom, som det er stendur, og var god til løyen, og nå er det hese jøder, som var farne borste fra gode, som heta av Jesus, og som stod honom i møter, og ikke ville gåteke han som tan Messias, som var, og var kommet ned av himmelen. Jeg hadde for å bruke året bretja, og så er jeg hæson, at vi og Guds folk, vi og akt Abrahams, til okken som han utvalgte, og så framvegis. Og så er det at Jesus, kan man säga, tjøve tøymon svær akter oppe hettar, og viser tøymon hver tøy verilige våre. Og vi løser hettar, og det første versen her, vers 23, jeg vet at tid er og akt Abrahams, men tid litt mer etter løyven. Du taler må finner ikke rom tjatikken. Og som jeg har nevnt, det var pura rett som du har nevnt, og her det var akt Abrahams, men det som vi er vi tar imot, det var at det hadde ikke anta Abrahams, kunne vi si. Det var ikke godsøttende, men forstår at skilt at han hatt, at det vil du ikke gåteka hettar som god hei vust og framan undan, og i gamla testamentet tja profeten og så framvegis, at Messias skulle komme, og nu var han kommet. Og vi leser enda at Jesus sier vittar her, men tid litja mer etter løyven. Det stendur bøynløys av grundmalen at tid atla at drepa meg. Og det var jo det, og det er faktisk det samme. Men, og tar høyde best her øyne i hoa, at få tidjan av døvun, tar loven et løyven, tar atla at drepa han, det var det som atla tøyna la 18 tøymon, og så sier han Eisen Vittor at talamoin finner ikke rom tja tikkun. Til vilja ikke djeva hesen rom som sannløyken, og til det han aktor og aktor viser tøymon av. Så stender det i vers 38, tale til som har sett tja færgemunnen, så løys gjøre Eisen tid til som tid av hårst fra færger tikkara. Tale til som har sett tja færgemunnen. Det er en så vekker setninger som Jesus sier her, og en sannløyke som så underfotet og hokse om hesen personer som tjekker nere, som maver, som et helt vanligt menneske, og i okkara eion, han har vært her fra evnen. Han var skaparen. Han har vært tja færgesøynen her. Fra evnen har han vært tja færgesøynen, og så var han kommet nyer til hette renkvørga folk som ikke ville lusta etter honom. Og det gjør han til han ville gjøre vilja hans herre. Og så sier han etter, Vittor, som omettelig alvarsamt, så løs gjøre eisen tid til som tid av hos fra fæger tikkara. Tar skjøtt og at Abraham var fæger tørra, men vita, og så ikke at det er eisen ufra tog som kommer etter nå, at det som Jesus og Rønt og Vero sier Vittor, fæger tikkara til djevelen, som vi eisen færa suttjøve, som eisen løsa i Johanne i vers 4 og 4, og som vi får komme etter til. Han mener hettar, og som han så bøynløy sier Vittor 17, som jeg nevnte. Vers 23, tar svære av honom, fæger okker Abraham. Jesus sier Vittor, vår og tid bøtten Abrahams, gjør du tid versk Abrahams. Og det var just hettar at Abraham, han var tar aktar fæger, men han var øysene til fyrdøme, som tar 8 et haft gynnje, eller tidsi tilsyn. Og det gjør det tar ikke. Abraham hei vir gode løyen, og han hei gynnje til løy som god be han genka, og han gjør det til vers som god be han gjerra.
ikke minne en trutja ferer leser vi i Nya testamentet om Abraham, det her samma setning, Abraham troe gode, og til å råkna honom til rettvise. Og Jesus sier så videre i vers 4, men nå lytter tid mer etter løyven. Manne og jeg har sagt til sannløygan, som jeg har hørt fra gode, slukt gjør det Abraham ikke. Og han visste dem så øyelig vel, vi kunne nesten si at han skjer det ut i papp for dem, at løyv torra til å være rønt og være og bønt til å øvete av løyve Abrahams. Og så leser vi i vers 41. Tid gjør versk feierstikkere. Tar så at vi han videre ikke føtter i håret. Vi tar av en feier god. Aktor her viser han tøymen av er feier torra til djevelen. Og i vers 42 leser vi Jesus sier Victor, vær god feierstikkere, elsker av tid med. Tog gingen ut fra gode, og kommen fra honom. Tui i heldur ikkje kommen av meg sjálvun, når han hever sendt meg. Aftur sutja vi dette her underfotla, hente en guddom løyka Jesus her. Hver han sier det her at vær god feiertikkara, elska av til meg. Vær god feiertikkara, elska av til meg, stendur her. Han kunde ha sagt det på en annan måte, han kunde ha sagt, vær god feiertikkara, så elskar til han. Men han sier just dette, vær god feiertikkara, så hadde du elsket meg. Og hva sier han til? Tøy, han grøyer fra tøy i hesson versen, tøy han sier, gingen ut fra gode, og kommet fra honom. Han viser øysene her, av goddom løyka søyn, og hetta merker det som han sier her, at god, men gjørdest menneska. Gikk ut fra feiermøynen, og kom her nyer, og gjørdest et menneska. Det slik som vi ikke skilja, men det det underfotla ved Jesus, at han var god, øysene med han gikk ned, og til det som Johannes, atter og atter, vil vise oss nå, og øysene sjølvande fyrt til at vi skulle komma til trygg og hentan her god som gjekker nere som frelser i heimsens og før ut av Golgata vi okra syndon. Men det vil du heser her men ikke, og så det øysene og det mång som ikke vilja. Trygg var hesen her øynfalda båskapen som som samstundes så djupor god gjørdes menneska og kommer nyer, men han før ut av krossen til Golgata vi synden tja ötla människan och så kunde vi välja kvann färger kvann vi vilja häva till färger. Då säger Jesus vittar i vers 34. Kvi skilja det ikke tala om mina? Så sverar han själv på det. Tøy tid tåla ikke at høyra årmøyt. Jeg halde vi kunne si at vi merskja hans rapyno, hans sorg, og i hest ned til han skiljer, hvor skilja tid ikke tala møyna, og han visste og vi skilja at tar skilt og ikke, tar vilt og ikke skilja. Og det just tog at han sier dette her, tog tåla ikke at høyra tala møyna. Som vi har sett, i de kapitlene som vi er ferdig jøkken, så var de øyelige glede for Jesus på nekva mater. De fikk brei fra noen, de så oss i underversene, og de gikk 18 år noen, og de vel å være sammen med noen. Men da det kom til årene tja honom, om frelse, om omvending, om at gjøres røyner fra sine synd, ta var det at mange mennesker, som da øyne det, ventus her bostor, og vil du ikke genka inn under til at gjøre Jesus til tåra frelsere og herre og i tåra løyve. Og så kommer vi til dette her vers 44 som så avmettelige alvarsamt, og vi kunne kanskje si ekvis litt. Det sendes så løys,
Tid av øynum fægir, sier Jesus. Tid av øynum fægir, djevelen. Og tid færre at gjera til som fægir tikkara lister. Han vær fra opphavet, mandrapare, og stendur ikkje i sannløyganon. Tøy sannløyge ikkje ui honom, tøy han talar lik, talar han av sin ekna, tøy han liknare og fægir liknarenar. Og her sier Jesus det bøynt fram, vittar, som det vær. Fægir tikkara djevelen. Sjån det var han ikkje bokstavelig fægirtåra, men han vært han som tar gjørto til fægirsjøen, kan vi säga, vi at genga taløy som djevelen vilte, og ikkje taløy som god vilte. Og her talar Jesus om djevelen, og han sier nokkur ting om han. Vi kunne nevna ting, så etla sannløykar kunne vi kanskje säga, utfor bare fra hesen versen om djevelen. Det er ikke stort å ta seg om djevelen, men det stender rettelig nekko om han i skriftene. Og mitt annet heter verset, hva sier Jesus om djevelen? Han sier, han var fra opphavet, mandrapare. Han stender ikke i sannløyganon. Sannløyga ikke ui honom. Han talar lign. Han talar av sin ekna. Han liknare. Og at enda, han fægir liknarenar. Så vi sier at djevelen en rævligur personer, og han som sier, han stuttligur at nevna, at tala om, men han en vereløyge som øysene gonger i det, og som det stendur i en av brøvene til Peter, at han gonger som en brølande leiva, og røyner å skreia til suntur som han kan, og han futjende gods, han meldstøve med gods, og han innskjer ikke at nekker skal komme til frelso. Han innskjer ikke at God skal få fætur i nøkron menneska. Men vi kunne glede oss i Heson, at Jesus fer ut av Golgata kross, og vi trykva av Jesus, vi einfalde hjertasøns, så kunne vi oppleva hettar at gjeras bøtten hansara, motveis av vera bøtten djevelsens. Og dette var han som hese menn hilde seg til, som Jesus sjálfur sier her, og dette som sagt han som mange halda seg til øysne og idé. Så skal jeg lese vers 45 og 46. Her det sendes så løys. Men mer tryggva det ikke, tog jeg sier til sannløygan. Hver tykkere kan vise å nekra sin tja mer, og si sannløyga. Hver tryggva tid mer ta ikke. Mer tryggva det ikke. Og så sier han, tog jeg sier til sannløygan. Ja, han sier til med sannløygan. Han visste til med veien, men han sier jo eisne, veveren, sannløygan og løyve. Her evangeliet, og tar vel ikke trygg ved hæson. Hver tykkere kan vise å nekra sinja mer, sier han så. Ja, han var et menneske. Han tjekker nere, han var just som tøyr, altså til. Han var ikke arvis, han var sånren, tja Josef og Maria og i Nazaret, tresminon, som tar sjå han. Han var ikke arvis, men han var arvis, korsene. Tog at han var syndafrøyer, og tog tørde han at sia hettar som han sier. Så stendur i vers 6 og 4. Tann og av gode, høyrer årgods. Tui høyra tid ikkje, tui tid og ikkje av gode. Tann og av gode, høyrer årgods. At høyra ikkje best at høyra vi øyren. Men til øysene, om vi kan säga, det vi tar som det antall i lotnar, til at høyra vi hjerstan. Tui tar høyre hva han sier. Sjål han gjør det tar til. Tann og av gode høyre årgods, tui høyra tid ikkje, tui tid ikkje av gode. Til tann sannløyken her som Jesus talar om her, tar høyre årene, men høyre korsene ikkje, og Jesus sier årsøkene, tui tid ikkje av gode. Hva mest til han? Jo, det mest til at tid vreka årmøyne.
tid vil ikke komme til mun, og tog det ikke av gode. Så skal jeg lese resten av kapitlen. Vi vil komme til vers 48, for jeg har alltid for å lese bare resten av kapitlen og sier sin om det. Det sender således fra vers 48. Jødene sverre av honom, sier vi ikke av røtten at du samverje og setter av ytlån anda. Jesus sverre, ikke setter av ytlån anda, nei, jeg feirmøyn, og tid vann med. Men jeg søker ikke møyna, tann som søker henne og dømer. Sanneliga, sier etikkon, heldur nekar årmøyne skal han i atlar æver ikke suttja deian. Jødene søtte vi han, nu suttja vid at du har sett av ytlen anda. Abraham døye, profetene døye, og du sier heldur nekar årmøyne skal han i atlar æver ikke smakka deian. Stuta større enn feir okkara, Abraham som jo døye, og profetene døye. Kvann gjørst du sjølvan til? Jesus svarer i meg sjølvan, min ønske, til feir min, og med han som tid sier, god tikkara. Og tid kjenner han ikke, men jeg kjenner han. Og sier jeg at jeg kjenner han ikke, så vil jeg liknare ønske tid. Men jeg kjenner han, og halde år hansara. Abraham feir tikkara glettest til å sutja dæmoin, og han så han, og var glævor. Ta sa de jødene vi han, du sjálv trus enn, og du ser Abraham. Jesus sier vittar, sanneliga, sier tikkun, åren Abraham vær til i Ta tog og tar opp støynar, kasta ovan. Men Jesus fjallte seg og før ut ur templen. Vi da ser her, og i første av her som vers 84, det at tar seg så jødene svære honom, sier av det ikke av røtten at du har samverje og setter av ytlån anta. Det tidser som av jødene tar vi mest som varner pura fra seg selv, pura råleser, og hvis du ikke kventar skuldseta Jesus 4. Så i båda hesar skuldsetningar der, tar kommer vi i hesen versen, tar vi pura sa borste vi. Men det var ikke bare til at det var pura skøyvar, men øysen til at det var nyrande og nyrsetande. Tar visste vel at han var ikke samverje, og tar visste øysen vel til at han var ikke setter av ytlen andre. Tar hadde sett til hva han har gjort. Det kunne akkurat det samme sted her til at du har setter av ytlen andre, at du har svekker. Og som før nevnt, så kunne vi si det såleis, og såleis så ut av han øysene, og det kunne vi øysene si, anten vær Jesus god, etla vær han svekker, etla vær han setter av en ytlen andre. Og heser menn, eller mennesker, heser jøter, tar valgte til å skøyva. Og vi kunne spyrja øysene, hvordan sutja vi på han, hvordan sars du på Jesus? Vi kjenner du han som god, etla vi kjenner du han som øyn, og vi bare sier noen år, og til oss og til, kanskje vi kjenner han som en søvelig person som jekker nere, og vær fittor og hjelte mennesken, og til oss og til. Etla, vi kjenner vi han som god, og han som han også og vi kjenner vi han som hamsens frelsere, og vi kjenner vi han som okkara frelsere, som mine frelsere. Det spurningeren, men det gjør du heser, men ikke, det så gjør vi det ut fra her som versen og som en ærestene. Men Jesus, han var på en måte, han svære i dømen, at han var tålen, han sier, Vittar, Jesus svære i vers 24, jeg ikke setter av ytlen anda, nei, jeg feir min, og tid vann med. Det som han var pura råligere,
høyast av kom vi som grov og avloppen og av brøslen og han var enda karlagsfotler, og jeg trykker vi at han, jeg trykker vi ikke, han visste jo at høyr innast inne visste at han var ikke setter av en ytlund anda. Tar det å se og tar det å hørst det som han gjør det og det som han sier og til lyse alle år som han sier, men tar vel du ikke trykker allikevel korsene. Men samstundet sier han, og han sier han dette her, og han stod fast og på sannløykan, og han kunne si, vi opprettar panno, feiermøyen. Og så sier han sannløykan tar, tid vann med. Det var hun bøks, det ivis jonga løt ui, men så løs det øysene i det. Vi vet at Jesus, ta en tjekker nere, ta hei han kjensler, og han var sartor, og han var syrgen, iver ta mennesker, så løs breka av han. Men han taler vidt deg om hettar, og han släka i omkantet på at han sannløykan, som den øynaste, og som han. Sannløyken. Men så sier han i vers 12, men jeg søker ikke og møyna. Tann som søker henne og dømer. Det kunne han sia, vi gåare samvisko, han var ikke kommet til gjerrar, for jeg var artor, men for jeg dødja. Og at han hatt god i himmelen, som har sendt han i jord. Jesus var ikke heldur kommet å døma, men å frelsa. God i himmelen, for at enda at døma ølt dei som ikke vilja han, vi at trykva av sån hansara. Og så sier han hettar i vers 1,5 vidt deg. Sanneliga, sanneliga, sier etikkon, heldur nekar ormut, skal han i atlar ever ikke suttja deian. Her kommer Jesus atter enn øyna for vi så avmetalige underfotlar i utsøken til tørra, midt i hesen avlåten, eller, ja, og alle tog som tar koma til hansara, så sier han hettar, først sier han hettar som man sier nok så ofta, og som vi har nevnt, sanneliga, sanneliga, sier det, og nå kommer vi nøkron her, lust du nå vel etter tog som jeg sier, til det som ligger i hesen åren, og så kommer han vi evangelien til tør, til einfalda evangelien. Sanneliga, sanneliga, sier det, heldur nekar årmøyt, og at halta år hansara, til at trykva av han, lyta av han, tek i mødre honom, halda fast, kunne vi sia, vi hentan sannleikan. Og til å vise Jesus akkur rettelig grøyt av eisen i stedene. Til dømes løser vi til vi var i satta kapittel av vers, her sendt såleis, og i vers 24, og i satta kapittel, hver han sier til samme rundt å være, men ta sier han til såleis, tann og tror hever evigt liv. Og her sier han jo, heldur nekkar årmot skal han i atler ever, ikke suttja deian. Og her sier han da vi ikke jo negativt kunne si, han skal ikke suttja deian. I vers kapittel 6 sier han da positivt, han sier hever evigt liv, men det det samme. Det det evige livet, og vi skulle ikke suttja deian, det mestjer ikke at vi mennesker ikke øynefna dødja, så frem til Jesus ikke atterkommen og teker ødelt et tryggvann til himmelsøyn, så fører vi til ødelt dødja hentan likamlige deian. Men det mestjer hettar at ta i vid dødja, ta byrjar hitt evige livet, og ta fører vi til heim til Herren, og til det som han tåsar om, og i sin her versen. Men tar vil du ikke, og dette viser øysene, det er som Jesus, eller Johannes viser okken øysene i lenka kapittelen, vi har viser oss langt og samtalene, til øysene for å vise okken av hjärsta menneskens. Spørningen alltid til okken som lusta, eller lesa Guds ord, hver hjärsta mot i ødelnes ned, og hva sier Jesus her? Og i vers 2, kanskje lese 2, 3, Jødane skjøtte vi igjen, nå sutja vi at du setter av ytlen anda. Og Abraham døye, og profeterne døye, og to sier, heldur nekkar årmot skal han i alle æver ikke smakka deg igjen.
Er stod større enn feir okkara, Abraham, som jo døye, og profetaner døye, hva gjørst du sjølvan til? Tar vil du ikke sleppa sin ønskap, kunne vi sige. Tar herra hjärsta, tar blindløyka. Tar vil du halda fast vid sutt. Høas Jesus brukte retteliga stora orsko, kunne vi sige, på at jeg grøya dem fra tog som han var, og som vi langt har inne på flere før, at han hei sannløykan, tog han var sannløyken. Tar vil du ikke takke mot hesson livshela båskapet som Jesus kom vid til torra og rønte a grøya fra fyrdøymon. Hesson allmåttove som kan alt og kunde alt. Han rakk ikke til hentan her viljan som hesser menn høtt og henta degen. Og så lyser øysen i det. Og så fører etter å tåsa om Abraham som vi sutja. Men lät du kan läsa jag hade läst nu har vi läst ena för men det gör inte vi läst ena för trätt vers 4 till 6 här ständer Jesus färra i tömon eller Jesus färra i i mig självan är min anke till färr min är med han som till säger godtyckare och till känner han inte men är känner han och säger är att jag känner han inte så vill jag liknar i så tid men är kjenner han og halde i år hansara. Abraham fægir tykkara gleddes til a sutja dæmoin, og han så han, og han var glævor. Jeg skal ikke sige så øyne nekkom sier, versen her, men allikevel, hette her er god, eller Jesus, han viser av hettar at hvis det skulle være så at jeg er med sjølvan, ja, så er min anke nøy, jeg har en fægir i himmelen, og han sendte meg her nyer, tid kjenner han ikke, men jeg kjenner han. Hvor kjenner jeg han? Kunne Jesus sagt, til jeg er i han. Jeg har alltid vært her oppe i himmelen, fra ævnen har vi vært her. Og om jeg sier til at jeg ikke kjenner han, så har jeg også vært liknere. Lykke som tid, sier han, ikke så tid. Og så sier han etter vers 6, Abraham fægir tykkara gleddes til a sutja dæmoin, og han så han, og vær glæver. Han tåsar, Jesus tåsar, eller brukar øysnighet her vi Abraham, til som tar var kommer vi, om Abraham, og til som han sier okkur i hesen versen og tid til, at Abraham gleddes til å sutja dæmoin, til å si at han hei og troar eia, som så holdt fram til dæmoin, til jeg skulle komme, til frelsaren, løsnaren, skulle komme, og han hei finnes hese åpenbering, tog at han var god i løyen, og han sa det, som det sender her, og han var glæver. Ja, sannelig. Han som ser dette, som teker imot det som bådskapet om Jesus, som skulle komme, og som kommet, og som fører ut av Golgata for jokken, han verur glæver. Han får en glede som hesen heimer ikke kjenner, og en djupa glede som torfer at grøya fra. Så stendte det i vers 6, vi leser det. Ta seg til jødene vi han, to ikke halvtrus år enn, og to se Abraham. Jesus sier vittar, sannelig, sier tikkun, åren Abraham vær til eri. Framveges, jødene, tar skilt og ikke til, tar vil du ikke skilja. To ikke halvtrus år, og to se Abraham, ja. Han har sett Abraham. Han har vært lengt framan undan Abraham. Han visste alt om Abraham. Det var ikke nøye til å tøymne å fortelle honom noe om Abraham. Han visste alt om Abraham. Tog at han var god. Og til det som han sier i vers 8, er omettelig underfullt. Og han nevner at det sannelig, sier det kun. Lurs nå vel etter, sier han. Åren Abraham var til eri. Her stender ikke åren Abraham var til vær Og til tog viser han atter okkon sånn goddomløyka, at han var god. Han var bæge i tatøy, og i nøtøy, og i framtøy han ta same. Han tøyarleiser.
er. Og her sier han atter det her, som stender av fromhalen, Aren Abraham var til, er. Og så mestrer heter at han hin evige, fra evnen til evnare, som et av salmaskulden og i Gamla testamentet sier det. Så igjen vi kommet til det sørste verset, og i sånn her rettelig lenka kapitlen, og til vers 9, som et ekkelig syrgelikt vers, kunne vi sige. Her stender, ta tåk og tør opp støyner a kasta åan, men Jesus fjallte seg og før ut ur templen. Og en sirkelig ende av en kapittel som bryr så underfullt ved en kvinne som fikk sina synd fyrirgjøvna, og her standa hese mennene og tar standa ved støynen, ta tåk og tør opp støyner a kasta åan. Såleis var det ta, og til ikke dømer, men såleis det øysene og idea. Mennesker kasta vi støynen, ikke bokstavelige, men til kasta vi støynen kunne vi sige etter hesson evangeliet, etter hesson løsela bådskapet om frelse, om nøye, om kærløyga, om glede, om fri, som Gud kan gjeva, og som teg, og vi har tro av Jesus, kunne glede seg i. Og en og hver som hører meg, som kjenner hettar, og kjenner Jesus Kristus som sin personliga frelsere, kan glede seg i hesson, ikke nekka av noen som mennesker har gjort. Ikke nekka som vi har gjort, men av det som Jesus gjør at han ville fære, henta veien ut av Golgata, fyri okkon, og så leser vi hettar, vi enda av kapitlen, men Jesus fjallte seg og for ut ur templen. Jesus fjallte seg. Det alvarsamt. Det alvarsamt da Jesus fjaller seg for mennesken, til han fer ut ur livet til mennesken, og de har vendt seg bort fra hånden, og de vil ikke ha vi han å gjøre, og han vil fjallt ur fyrt dem. Måtte det ikke være så løs av noen som luster eller høyre etter i det, jeg vet at det skal være så løs av oss, at vi så å si kastet etter Jesus støyner, men at vi takker med honom, og bodger oss fyrt i honom, og gjør oss til hans herre, og genge hans løy, og takke honom fyrt frelsene og alt det som han gjør for oss, og blå vi er genge sammen med honom, og tog det så størst at øye han som sin frelsere. Og Herren så sikna kun øyestekan. Fæger, vi takkar deg for det. År tøyt, som vi kunne lese i. Takkar deg for det som du gjør det for oss. At du ville komme her nye og genge her nere, og at du også var så tålen at tale ved mennesker om etter. Så som du også erst og i det. Og ønsker at mennesker skulle komme til tøyen. Takk for frelserne. Takk for at du døg for oss ut i Golgata krosset. Vi priser til her og lett oss tøyne henter, etter land og etter folk. Jeg ber deg om at du måtte være til hver en øynstøkken, og takk til her. På Jesu navn. Amen. Så fer jeg etter det, jeg røyner Sintjen sang, og i det fer jeg Sintjen øyn som nok så kjent, og jeg tror vi nekker kjenner henne sangen, som blir så løs. Jesus, halt mer vidt en kross, her en kjelta fløyer, som fra sint og en rønsan sorg og pøyn og grøyer, skal Sintje hente sangen. Jesus halt mer vid en kross, her ein kjelta fløyer, som fra sint ein røynsan sorg og pøyn og grøyer. Krossoren, krossoren, öll mun ära vere, til et her og i himlen betre prøys frambere. Her vi krossen skjelvande, du, å Herre, fanst med
tuinon karløyga, fast til tuin tu banst meg. Og Guds lamp og krossen til suttje henga, ui hans skugga kvønn ein der, lær tu me at genga. Krossuren, krossuren, öll mun æra vere, til etter og i himlen betre prus frambere. När tja krossen nu just vil og boja, brått i skoin kjemur tu, kjøtt ter stunder loja. Krossuren, krossuren, öll mun æra vere, til etter og i himlen betre prus frambere.